Nei. Er det mulig? Det her, det er blekksprutskjelett. Det er basically det eneste skjelettet som blekkspruter har, og det er skylt opp på stranda. Det her kan man finne overalt! I got it. Jeg heter Emilie, og jeg er en av 4 klimapiloter. Da jeg var liten, så lærte faren meg å like å være ute i vannet. Først ble jeg kastet ut fra et svaberg, så lærte jeg å holde pusten i noen sekunder. Så startet jeg å se hva som fantes under overflaten. Da jeg var ferdig på videregående, så skjønte jeg at denne interessen for havet faktisk kunne bli en jobb. Jeg bestemte meg derfor for å bli marinbiolog. Og marinbiologi er rett og slett læren om havet. Jo lenger jeg studerte og lærte mer om havet, jo større forståelse fikk jeg for at det ikke bare består av vann og litt tang og noen fisk, men av så enormt mye mer. Jeg fikk øynene opp for en verden jeg ikke ante eksisterte. En verden som inneholder flyvende snegler, rare geléklumper og selvlysende haier. Altså, man leser eventyr og ser på science fiction, men hva med å ta en titt rett her nede? Jeg skjønte også at havet er nøkkelen til hvordan jorda fungerer, og for at vi mennesker kan bo her. Jeg skal nå gi dere en introduksjon til havet. Hvorfor er havet viktig? Hvorfor er vi mennesker helt avhengige av havet? Og hvordan henger egentlig klima og hav sammen? Jeg sitter jo nå i perfekte omgivelser med millioner av tonn med vann rett her ute. Så dette er jo havet. Men hva er egentlig havet? Cirka 70% av jordas overflate består av hav. Det er derfor jorda også kan bli kalt den blå planeten. Havets gjennomsnittsdybde er på cirka 3,5 kilometer verden over, og det sier litt om hvor mye vann som faktisk finnes. Livet på jorda som vi kjenner det, er helt avhengig av havet. Livet oppsto til og med i havet. Vi mennesker, vi trenger rett og slett havet for å kunne leve her. På tross av at havene er en veldig viktig del av verden, så er det fremdeles masse vi ikke vet om havene. Du kan jo selv tenke deg at hvis jeg nå hopper rett ut i vannet, så kan jeg jo ikke se så veldig godt. Jeg kan heller ikke høre så veldig godt. Og viktigst av alt, jeg kan jo ikke puste. Så det tok ganske lang tid før vi mennesker fant metoder så vi kunne forske på havet. Men selv om det er en del ting som vi ikke vet om havet, så har vi også en del kunnskap om hva som skjer her ute. Og en av de tingene vi er helt sikre på, det er at havene, de er viktige. Så, hvorfor er egentlig havene viktige? Altså, de fleste av oss tar en svømmetur i ny og ne, vi kjører kanskje båt en gang innimellom, eller spiser fisk 2-3 ganger i uka. Men som sagt, så er jo vi mennesker helt avhengige av havene for å kunne leve her på jorda. Så la oss starte med kanskje den aller viktigste tingen som vi mennesker trenger for å leve. Vi trenger nemlig å puste. Vi trenger oksygen. I likhet med trær og andre planter på land, så driver organismer i havet med fotosyntese. Og det betyr rett og slett at de tar CO2, og så litt solenergi og litt vann, og så lager de oksygen som da dyr og andre organismer bruker til å puste inn. Men trærne i havet, de ser litt grann annerledes ut enn de vi finner på land. Det her, det kaller vi for makroalger, også kalt tang. Og den tangen her, den driver også fotosyntese. Og makroalger, det finner man de fleste steder rundt om i verden, hvor det er sollys, hvor de da enten setter seg fast på sten, sånn som det her, eller så er det noe som også flyter rundt i løse vannet. Det er faktisk sånn at makroalger, de produserer ca. 1/4 av all oksygen som vi mennesker puster inn. Og det er ganske utrolig.
Når jeg nå tar opp en liten håndfull med vann, så ser det ut som den fylt med, ja, nettopp, bare vann. Men oppe den lille vannhåndfullen her, så det sannsynligvis en del av det vi kaller for mikroalger. Det kan vi også kalle for planteplankton eller fytoplankton. Og de algene her, de faktisk så små at vi ikke engang kan se dem, hvis vi da ikke har et mikroskop. Og sånne mikroalger, de finnes over hele havet. De finnes overalt, nesten. Og de algene her, de kan sammenlignes med bitte små planter, for de driver også fotosyntese. De produserer faktisk halvparten av all verdens oksygen. Det vil altså si at om vi legger sammen makroalger og mikroalger, så produserer organismer i havene cirka 3/4 av verdens oksygen. Og akkurat det vil jeg si ganske viktig. Nei! Jeg blir våt! Men det jo flere ting som viktige ved havene. Og det skal vi ta en titt på nå med denne håven og glasset. På havet, det jo fylt med liv. Fantastiske skapninger og organismer som bor rett her ute. Og vi mennesker, vi trenger ressurser fra havet, for eksempel fisk, for å spise. Cirka 40% av verdens befolkning bor i kystnære områder. Og vi jo selv avhengige av næringen, som for eksempel fisk eller andre ting, for å kunne overleve her. Men utover dette, så jo havet fylt med et univers av merkelige dyr og andre typer organismer. I havet så finnes blant annet verdens største dyr, blåhvalen, og så har vi mindre dyr som maneter eller rur. Bare ved å ta en sånn liten håv, sånn som det her, og et glass, og løpe rundt i et minutts tid, så finner man ganske mange ting rett på din lokale strand. På samme måte som vi bruker havet og utnytter de ressursene vi har her, så vi også med på å endre havet. Ved å ikke ta nok hensyn og ta i bruk den kunnskapen vi har, kan vi også være med på å endre det til det verre. En av de måtene vi mennesker kan påvirke havene negativt på, det ved å forsøple, altså marin forsøpling. Søppel, plast, giftige kjemikalier eller giftstoffer, det kommer fra land eller fra båter ut i havene verden over. Og det er et stort globalt problem. Det kan jo også påvirke organismene i havene. Og nå jeg i en nasjonalpark i Norge, hvor de rydder hele tiden, for de vil ikke at det skal være noe søppel her. Og selv her, når jeg titter ned på bakken, så finner jeg søppel, blant annet plastbiter, eller garnrester, som da har skylt opp fra havet. Og de garnrestene her, det kan man også finne mange steder i Norge, for det kommer da fra fiskebåter, for eksempel. Og det her, det bringer meg til neste punkt på lista. Fordi vi mennesker bruker jo ressurser fra havene, for eksempel fisk som vi spiser. Og det et problem mange steder i verden i dag at vi tar opp for mye fisk, altså overfiske. Og hvis jeg tar opp for mye av en eller flere fisk, så kan det endre hvordan denne fisken har det med de andre dyrene som lever i havet. Og da kan vi endre litt på naturen, også til det verre. Så vi må passe på at vi tar opp akkurat passe mengde fisk, så vi ikke tukler for mye med naturen. Men nå skal vi videre til noe helt annet, og det nemlig hav og klima. For klimaendringer, det jo noe vi alle snakker mye om. Men for oss mennesker som bor her på land, så merker vi endringene størst nettopp her oppe. Men hav og klima, det henger veldig tett sammen. Og det skal jeg prøve å forklare nå. For det første så det jo viktig å si at havene, de med på å regulere klima på jorden. Som dere kan se bak meg nå, så jo ikke, vannet står ikke stille, det i konstant bevegelse.
Og havstrømmene rundt omkring i verden, de beveger seg i faste mønstre, og de faktisk med på å regulere det globale klimaet. Et eksempel på det her, det jo varmt vann som blir drevet fra lenge sør i verden opp til Norge, altså via Golfstrømmen. Og hvis Golfstrømmen ikke hadde vært der, så hadde jo da Norge vært kaldere, og stedene lenger sør hadde faktisk vært varmere. Det her betyr jo også at når temperaturen i havene har endret seg før i tiden, om det for eksempel har vært varmere i Stillehavet-periode, så har også temperaturen i lufta endret seg, og da også blitt varmere. For hav, luft og land, det henger jo sammen. Og både klima og været, for eksempel regn eller stormer, blir jo også påvirket av havet. Så historisk sett har havet spilt en veldig viktig rolle for klima på jorden. Det betyr også at når klima endres på grunn av menneskelig aktivitet, så blir også havet påvirket. Etter den industrielle revolusjonen så har mengden klimagasser i atmosfæren økt veldig mye på veldig kort tid. Og når dette skjer, så blir også da mye varme og energi sperret inne i atmosfæren, og temperaturen den øker. Her spiller havet en veldig, veldig viktig rolle. For når temperaturen øker i lufta, så vil også mye av denne varmen tas opp av havet. Det betyr at hvis havet ikke hadde vært der, så hadde det vært enda varmere i dag i lufta enn det hadde vært når vi da har havene. Men det her betyr jo også at når temperaturen i lufta den går opp, så vil jo også da havene bli varmere. Og det her har en veldig stor påvirkning på både havene og også livet her nede under overflaten. For det første så blir jo vannet varmere. Og for organismer som lever under overflaten, så jo vannet rundt dem litt det samme som luften rundt oss. Og du kan jo nå se for deg, hvis du sitter i en badstue, og så blir varmen og temperaturen inne i badstuen blir skrudd opp mer og mer. Og da kommer du jo sannsynligvis til et punkt hvor du synes det blir litt for varmt, og så har du lyst til å gå ut av badstuen. Og det her, det jo greit for de fiskene eller de dyrene i havet som kan bevege seg, som kan svømme vekk. De kan da prøve å svømme vekk fra dette stedet hvor det blir for varmt, og så kan de prøve å finne seg nye steder å bo. Men for de organismene som sitter fast, for eksempel koraller eller rur som vi har her i Norge, så når temperaturen da går opp og de har lyst til å forsvinne, så jo ikke det like lett, for de sitter fast der hvor de er. Og det her kan da føre til at de blir enten syke eller endret, eller at de faktisk dør ut. Så de temperaturendringene her, de fører jo til at arter forsvinner fra noen steder, andre arter dukker opp andre steder, og arter dør faktisk da ut på grunn av temperaturendringer. Så disse endringene her med at temperaturen går opp, det kan føre til ganske store forskjeller i det marine livet under overflaten. Nå skal jeg vise dere to andre ting som endringer i temperaturen gjør med havet. For det andre så blir vann faktisk større når det blir varmere. Det betyr at når temperaturen i havet stiger, så vil vannet bli større, og havnivået det vil faktisk stige. Så uavhengig om for eksempel isen på Grønland smelter, så vil faktisk havnivået gå opp, fordi temperaturen den går oppover. Og det her for veldig mange små eller kanskje lavere øysamfunn i verden vil ha en stor betydning. En annen ting som skjer når temperaturen stiger, at vannet har plass til mindre oksygen. Det betyr enkelt og greit at kaldere vann kan ha mer oksygen i seg enn det varmere vann kan ha. Det her betyr altså at når temperaturen stiger i havet, så vil det bli mindre oksygen i vannet flere steder i verden. Og det her kan ha en ganske stor påvirkning på marine organismer som da trenger oksygen for å leve. I
I tillegg til at temperaturen den endrer seg, så blir det også mer CO2. Og når det blir mer CO2 her I lufta, så går det også mer CO2 ned I havene. Og når CO2 kommer ned I vannet, så skjer det noen litt sånn forskjellige kjemiske reaksjoner, og så blir vannet det vi kaller for surere. Det her det kan sammenlignes litt med at jeg har et glass med vann, og så har jeg en lime, og så tar jeg opp I en enkelt dråpe med limesaft oppi glasset. En dråpe. Og da vil jo den dråpen her blandes ut med vannet. Man kan ikke se det, men det vannet her nå bitte lite grann surere. Og for mange organismer som lever I havet, så vil ikke de trive så godt når havet blir surere. Og det her gjelder spesielt organismer som bruker noe vi kaller for kalk når de skal bygge sine kropper eller skjeletter. Og det her det dyr som for eksempel koraller eller skjell, også som vi kan finne en del av I Norge. Og når de nå skal bygge kalkhusene sine eller kalkskjelettene sine, så blir de påvirket av at havet surt, og så klarer ikke de det så godt. Så ikke bare går temperaturen opp I havet, men det blir også surere, og det her vil endre en del på det marine miljøet. Når havet tar opp CO2, så tar jo også den CO2 som ellers ville vært I atmosfæren, og så blir det mindre CO2 enn ellers I lufta. Men forskerne tror det at sannsynligvis så vil denne kurven her, den vil flate ut en dag, og så vil havet bli rett og slett mett på CO2 og ikke lenger ta opp så mye fra lufta. Det betyr jo da at sannsynligvis så vil en dag det komme enda mer CO2 her oppe hos oss I atmosfæren, og vi vil merke enda mer effekter av det enn vi gjør den dag I dag. Nå har jeg snakket om noen av de fantastiske grunnene til hvorfor havet viktig. Hvorfor vi mennesker helt avhengige av det, men også kan påvirke det, og hvordan hav og klima henger sammen. Det selvfølgelig masse annet jeg også kunne ha snakket om havet, spesielt alt det kule som lever her nede. Men det aller viktigste at vi husker på at havet, som overalt rundt oss, selve nøkkelen til livet på jorda. Og jo mer kunnskap vi har om det, jo bedre kan vi også passe på det. Så vær litt ekstra nysgjerrig når du går på en strand eller tar deg en svømmetur. Fordi det her, det må vi sørge for at har det bra.